savnet deg så mye. Og jeg skal i dag gjøre det som er min guilty pleasure å se på, både på TikTok, YouTube, Instagram, you name it. Og det er taste test av eksotiske frukter og matvarer. Jeg har nå vært på A Market her i Oslo og kjøpt meg 5 forskjellige produkter som jeg tenkte også smake med dere i dag. Og det som jeg har lyst til å starte med er jackfruit peel. Grunnen til at jeg hadde lyst til å starte med disse er på grunn av at jeg har smakt det en gang før på TikTok min. Men dette er det eneste jeg har smakt på før, og jeg elsket det. Derfor så har jeg lyst til å prøve det en gang til. Jeg trodde at jackfruit og durian, er det det heter den andre frukten? Jeg trodde det var samme greia. Og det er den som de sier lukter veldig vondt. Men den her lukta ikke noe vondt. Og det var da jeg kom på, og da jeg fant ut, at det er to forskjellige ting. Ikke sant? Så de ser rett og slett sånn her ut. Og de er veldig enkle å rive. De er ikke noe seige i konsistensen. Jeg vet ikke hva det kjennes ut som, ok? Jeg sa at siste gang jeg prøvde, så sa jeg at det smaker som pære. Men denne gangen, de her er litt mer oransje enn den som jeg testet sist. Og det smaker mandarin. Jeg er en simpel person. Jeg elsker frukt som man kan spise med hendene og dra fra hverandre sånn. Det synes jeg er helt nydelig. Det er en banger. Det er en... Å, herregud, nå trodde jeg. Jeg trodde at de var mugne, at de hadde mugg på seg, men det var bare et papir. Thank you, Lord. Det neste som jeg skal prøve er denne. Hva skal man forklare dette? Det ser ut som et veldig stort eple. Fastheten til en pære. Det kan hende at dette er meg som tror alt for mye på meg selv, men jeg tror at jeg greier å kutte den i to med hendene. La oss se. Det gikk ikke. Jeg vet ikke om dette er en frukt, en grønnsak. Jeg vet ikke om man er nødt til å koke den, fordi ellers så er den livsfarlig. I have no idea. Men jeg skal bare smake den. Ok? Veldig tjukt skall. Forundrer meg ikke om du ikke skal spise skallet. Men det smaker som en pære. Dette må være en pære. Den var veldig god. Jeg liker den. ASMR. Pære ASMR. Bipidu. Nå skal vi smake på Thai pickled mango. Jeg elsker jo sylteagurk. Jeg vet ikke om det har noen sammenheng. Ja, det skal være spicy siden det er chili. Jeg har aldri sett noen smake på disse før, og det kan jo bety mange ting. Det kan bety at ingen kjøper den fordi at det ikke er noe godt, eller at det ikke tør, og så smaker jeg nå, så kommer det til å bli det nye. Lukter veldig spicy. Det lukter tørka mango med chili. Men jeg er veldig forvirret. Jeg tror at jeg synes det er godt. Fordi jeg sitter jo og spiser det. Men det er akkurat sånn det ikke er en god mango, men smaken er god. Men jeg liker ikke mangoen når den er liksom for tørr eller for hard. Og det er denne. Den er litt for hard. Jeg tror jeg liker det. Ja, nei. Jeg skal få Bjarte til å smake når han kommer hjem fra jobb etterpå. Over til det nest siste jeg skal taste-teste i denne videoen, og det er en gorenjan. Jeg tror at dette er en kake. Det ser jo veldig sånn ut. Jeg tror det er en sånn cloud cake. Jeg tok den som så mest nøytral ut. Men det eneste som jeg synes er litt vanskelig med disse, er at dere ser liksom ikke så spiselig ut. På grunn av den er så perfekt, så ser det litt ut som en svamp. Det ser ut som svampebobbefirkant, faktisk. Har jeg gått i vaskeavdelingen, og så har jeg trodd at det har vært en kake? Det er sånn man ikke vet. Nam! Den har litt sånn smak, vet du, de sitronkakene og sånn som er i butikken, som har en litt sånn sur smak. Den smaken er forresten til fordi at den gjør at kakene holder seg lenger. Og da blir det litt sånn syrlige og sure og smaker litt sånn svettesokker. Bittelitt, ikke mye, ikke så mye at det gjør noe, men litt grann. Det er litt den smaken de her også har, som i mening. Den er fortsatt god. Jeg tror at jeg hadde likt å bruke den her til å dyppe opp i kaffe, kanskje. Ja, meg. Det siste jeg skal teste i dag er noe som jeg har ventet hele mitt liv på, føles det ut som. Og hvis du ikke har sett disse før, Martine Lunde, hvis du ser på mine videoer, du kommer til å bli så glad. Fordi jeg skal teste disse soppene her, som er veldig vanlig å ha i mukbangs, sånn ASMR mukbangs, med de som du ser på TikTok som spiser en hel sånn tallerken med ting. Så har de alltid sånne her, og så lager de sånn perfekt crunch-lyd. Det har jeg lyst til å gjøre, men jeg tror jeg må finne ut av hvordan jeg, om jeg skal steke de, eller koke de, eller hva det er det skal. Så jeg skal bare finne ut det fort, så kommer jeg tilbake. Her har vi da soppen, men jeg er litt nervøs, fordi jeg skulle søke opp på YouTube hvordan er det man tilbereder disse. Og det var det en søt jente som forklarte hvordan man skulle steke de, og hva man kunne blande med de, og litt sånt noe. Og så sa hun på slutten, «But remember to cook them thoroughly, or else you will die». Så jeg er litt stresset. Jeg vet ikke om det var en liten prank fra hennes side, eller om hun mener det, men det var i hvert fall ikke morsomt. Jeg gleder meg til å leve min ASMR-dream. La oss teste. Så den pleier også å ha den sånn. Og så bare spiser dem. Den var litt varm. Og litt... Jeg tror at jeg har veldig sensitive fortenner. Altså ikke bare står de rett ut og er krokkskjeve, men jeg tror de er ekstremt sensitive, fordi for meg så er det veldig varmt å få dem liksom på de fremste tennene. Men det er jo der de tygger, så hva skal jeg gjøre da for å få den ASMR-lyden? Jeg synes det er overraskende godt. Jeg liker dem. Det er veldig mye grisete, men I like it. Den her er svær. Veldig godt, men det setter seg fast imellom tennene når du tygger. Jeg tror at jeg har for stort mellomrom mellom tennene mine til å greie å tygge sånne sopper liksom forfra, sånn som de gjør på den videoene. Helsike, Mørte, ta også... Sånn er det bare. I guess you can't win them all. Men jeg synes det var veldig godt. Nå spørs det bare å se om jeg overlever. Alt i alt så vil jeg si at dette var nok en vellykket taste-test, jeg altså. Men disse er for alltid nummer 1. Hør på dette. Det er ikke så crunchy som sist. Ikke tenk på det. Ikke tenk på det, men det var mye bedre lyd sist gang. You had to been there. Tusen takk for at dere fulgte med på denne videoen. Vær så snill og abonner på min kanal, så jeg vet at du liker disse typer videoene. Og lik og kommenter for at jeg skal lage en del 2. Hvis du vil, gjerne følg meg på Instagram, følg meg på TikTok. Hvis du har lyst på brynslaminering eller vippeløft av meg, så er det bare å bestille time på Petronellas Beauty. Eller så kan du bestille min bok, eller så kan du bestille et heklet plagg. Eller så kan du lytte på podcasten min som jeg legger ut hver søndag. Jeg liker å drive med litt av hvert. Men det er bare på grunn av at jeg er så fryktelig, fryktelig glad i deg. Så ses vi snart igjen. Love you. Ha det!